Alla boys, back with another. I've been gone for a minute, du vet. Her I jaileren, in the hood, dere vet. Tror gette folk på siden. Neida, neida. Det har bare vært med tørke, og jeg I deep depression, gutta. Deep depression borte, alle. Før vi starter, så hadde jeg lyst til å snakke litt om Besad-låta, ok? For jeg skjønner at folk tullinger og skjønner ikke. Så vi hadde den Besad-reacten. Dere kan se den her. Ok, og jeg skjønner at folk tror at den en sånn låt som kom når, jeg vet da faen jeg, den kom sent, tror folk. Folk tror at de der kidsa på YouTube som driver og lager musikkvideoer og lager låta, men det ikke sånn. Greia at du vet, jeg hørte, her mitt norsk hiphop-liv, ok? Det startet med Klovner I kamp, Svinn. Husker du første albumet til Klovner I kamp? Det sprang altså, helt ærlig. Det albumet kom ut I 2000, ok? Og så, rett etter det, så hørte jeg Besad. Du vet, Besad kom før YouTube. Besad kom tidlig. Og etter Besad kom kunsten å være inder, I hvert fall. Så jeg kom ut med den der dritten, ikke sant? Og så gikk jeg på mad fucking investigative journalism shit her, og prøvde å finne ut av hvem som har lagd Besad, for det var en stor myte. Det ingen som vet hvem som lagde Besad. Det eneste jeg hadde hørt, det var at det var en sjofing gåra fra Oppsal som ble banka for den. Det var det vi hørte den gangen da, for 1000 år siden. I hvert fall, jeg gikk på mad fucking message for journalism, så fant jeg Besad, gutta. Jeg vet hvem Besad nå, jeg har full informasjon på hele livet den gangen. Det ikke kjent engang, jeg vet alt om Besad nå. Og så prøvde jeg å skaffe et intervju, anonymt intervju på Norsk Utlending om Besad. Jeg får det ikke til, ass gutta. De gutta der tror fucking CIA ute etter dem, tror jeg, sverger. De gutta har på tinnfoliehatter eller noe sånt, jeg vet ikke, ass. Men de vil ikke, Besa vil ikke være på intervju. Hva skal jeg si? Sånn det. Men ok, det var fast om det I hvert fall, jeg vet ikke engang, ass. Men ok, gutta, I dag, vi kjører på med Pedram, broren vår, som vi har savnet. Been a minute siden vi har hørt noe fra Pedram og AJ og de gutta nå. Men de back, og det liker jeg. Jeg har faktisk savnet Pedram og de gutta hans. Og den låta heter For sent. Han vet også at den kom litt for kjent, den her. Litt mer prompting ut, gutta. Men ok, det blir spa. Det står ingenting. Vi bare kjører på oss. Null tid. Null tull. Bra! De har ikke sett, de har sett, jeg vet. Mami, jeg kommer hjem sent, så du vet. Jeg kan ikke falle ned, om jeg gjør det, jeg drar de med. Folk rundt meg lever av stresset, mamma, jeg får aldri nok para. Sikter aldri på beinet, dadars, sikter rett på hans mata. Bare endra min livsstil, mamma, livet ikke det samme. Livet ikke det samme, kan ikke bli her, jeg kan ikke stanna, nah. Hva skjer av min mabella, du kan bli min mamma. Jeg kan aldri endres, jeg alltid samme. Har fått nok av drama, holde strappen lada. Vi starta ned fra bakken, bro, vi hadde nada. Hva kan skje her, vi tar over som kartell. Mamma, se, jeg vet de ville dra meg ned. Men jeg ser dem stå der, bror, jeg ser. Det ingen stress. Men ok, men det ganske fire der, ass. Det kanskje ikke helt min stil. Jeg fucker ikke så mye på den der trans-greia. Men jeg synes helt ærlig at Pedram fucking nailer de greiene her, ass. Jeg synes Pedram har en fet stemme. Flink til å synge også. Og musikkvideoen sprang. Jeg tror på Pedram. Jeg tror det eneste som ganske big problem med Pedram og AJ, at det så gangsta, skjønner du? Det litt for gangsta at jeg føler at resten av Norge ikke kommer til å fucke med det, på en måte. Resten av Norge bare poteter
som hører på ikke rap, skjønner du? Som ikke skjønner Thug Life. Og det blir bare, jeg tror det blir vanskelig å relate da, for nordmenn og mæber og sånn. Så man må, du må fange nordmenn og mæber i Norge for å greie det. Du kan ikke leve på hoden, det alt for få. De har null lag, skjønner du? Dessverre. Men til gjengjeld, de kjører jo det de liker liksom. Det er noe med det også, og ikke sell out liksom. Men jeg tror man må sell out bittelitt i Norge for å greie det, skjønner du? Men det sprang, det er ganske fire. Jeg fucker med Pedra, men jeg føler Pedra. Men jeg tror Pedra var mad talent. Så det smeller gutta, godt jobba. Gutta vår er best. Mine brødre vil meg bra, men vet at mamma vil meg best. Om du vil noe med meg broski, du kan komme, prøv å test. Mange ville se meg falle, jeg tar presset uten stress. Jeg tror jeg vet jeg ga deg best. Hva skjer av min mabella, du kan bli min mamma. Jeg kan aldri endres, jeg alltid samme. Har fått nok av drama, holde strappen lada. Vi starta ned fra bakken, bro, vi hadde nada. Hva kan skje her, vi tar over som kartell. Mamma ser, jeg vet de ville dra meg ned. Jeg ser dem stå der, bror, jeg ser. Det er ingen stress. Du vil mer, baby, jeg har alt som skal treffe. Dra meg ned, bror, om de gjør, jeg drar de med. Spør hva skjer, baby, jeg prater inget mer. Bror, du vet, om du skal gå, jeg kjører med. Skrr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 
Bad fet musikkvideo, shout out Bambus, det var dunder musikkvideo faktisk. Det fire da, skutta, det godt jobba. De som føler den sjangeren her, de som føler den house-greia, de skal føle deg som faen, gutta. Jeg tror Pedram og AJ har mad talent, så lenge de holder hodet i fokus, ikke går full street og driver og kommer i problemer, så skal det skje noe her, gutta. Det eneste er kanskje å tenke litt mer holistisk, litt mer gåravennlig, så tror jeg det kan, skjønner du, begynne å tjene litt lag på det og sånt da. Men det var godt jobba, ass. Godt jobba, gutta. Jeg synes det var sprenger, jeg føler det. Det er bra, det er bra. Vi leser litt comments. Yes, we do it! Flammer, groveste i Norge, banger på show. Det er en som skriver, jeg skjønner ikke sånne artister som han, får ikke så mye views når han er god. Men nei da, når noen suger, alle får dritmye views. Må bruke komma punktum, kompis, hva faen er det som skjer her? Bare en lang setning, gutt, jeg skjønner ingenting. Jeg vet ikke om det er diss, jeg vet ikke om det er hater eller ikke. Men, ok. Bror, jeg snakker London, bror, jeg er god på London. Hva faen er det som skjer her? Men ok, jeg tror folk har følt det å være positivt i hvert fall. Men gi deg en like, jeg glemte å gi like. Godt jobba. Ok, dunder, det var dunder. Skal vi, siden det her var litt kjapt, jeg hadde ikke så mye å si, det var litt kjapt, det var ikke så mange comments, vi sjekker. Hva er det for noe? TikTok-innrømmelse, det er politiker. Justisministeren hadde TikTok på tjenestemobilen. Er det krise liksom? Jeg vet ikke engang, altså. Damn, China full kontroll, men jeg tror, jeg har en følelse at med og uten TikTok så har China full kontroll på hva som skjer her da, tror du ikke det? Jeg føler at de har hacka livet vårt herfra til helvete. TikTok er like, det har ikke noe å si. De vet hva du promper til middag, skjønner du? De vet alt. Men ok. Hva er det her da? Fucking Andrew Tate forlenger fengsling. En domstol har besluttet å forlenge varetektsfengselet, bla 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 bla. Nei faen. Dr. Phil ferdig! Er han ferdig? Er han beef? Er det noen som skal gette han? Dr. Phil var lettest da, selv om han var ren piss. Hjalp ingen, så var det jævlig lettest. Dr. Phil var dritlettest faktisk. Nei, men det var bare det. Jeg følte det var så forbannet urettferdig. Ja. Så, og da skrev jeg da Instagram-innlegget, og da bare blowa. Da VG la ut en TikTok av Martha Leivestad som roastet Erik Follestad under VGTV-programmet Rikets Roast, ble de nødt til å stenge kommentarfeltet på grunn av hets. Dette er et ganske interessant tema da, jeg driver med stand-up selv, og jeg synes Martha Leivestad er ganske lettis. Jeg har sett henne så stand-up, og jeg har ikke sett mye da, men jeg har sett henne stå stand-up et par ganger og ditt og datt, og jeg synes faktisk Martha Leivestad er veldig morsom. Og jeg tror også på at damer, kvinnelige komikere, får hakke mer hate enn menn, det tror jeg også på. Jeg er jo litt nysgjerrig på det kommentarfeltet, jeg har jo ikke sett det selv, jeg lurer litt på hvor ille kommentarfeltet er. Og så er det en ting, dette er kanskje litt kontroversielt spørsmål,
Hver gang liksom noen anonyme på internet, så det en mann. Skjønner du? Hvis det en anonym hater, da det en mann. Men det også en antagelse. Jeg kjenner damer, og jeg vet at damer kan være mad frekke mot hverandre. Og ikke ta meg feil, jeg har ingen problem med å tro på at det 90% menn også. Men jeg hadde ikke forundret meg om det var typ 50% damer heller. Jeg bare vet ikke, er poenget mitt. Jeg vet ikke statistisk hvor mange damer kontra menn der. Jeg synes det en antakelse der om at liksom 100% av alle troller og haters på internet menn. Og jeg tror ikke det sant. Som sagt, jeg kjenner damer, de kan være mad, frekke og haters de også. Samtidig så jo TikTok og internet et levende helvete liksom. Vi vet jo det, at det liksom... Det ikke akkurat som at gutter, vi som driver med rap da, ser på rap og sånt, det ikke akkurat som at gutterapper ikke får fire på mute. Det absolutt alle selv å få mad haters da. Jeg har postet noen klipp, det sånn stand-up-klipp på TikTok. Som regel får jeg ikke haters, men den ene så fikk jeg en del haters på, og det var utelukkende unge kvinner som hatet på den. Og sannheten at du vet, humor fungerer sånn at jo likere man jo mer lik humor har man. Ikke sant? Så at min humor ikke treffer unge jenter like godt som eldre menn på min alder ganske naturlig, og sånn det litt dessverre. Kvinner vil ha humor som treffer kvinner mer, for at du kan skjønne deg mer igjen i det de snakker om. Sånn humor. Hvis jeg ikke kjenner meg helt igjen i det, så blir det jo ikke så morsomt. Altså, en sånn odlending fra Oslo Øst vil nok synes jeg mye morsommere enn en fucking 16 gammel jente fra bondelandet, ikke sant? Samtidig så vet jeg også at i hiphop og stand-up så det tungt å være en dame. Det tror jeg på, og det ser jo jeg også. Hvis det, for eksempel en kvinnelig rapper tar Sheri da, for eksempel, som ganske fire, mad talented, lager dope musikk, får dobbelt så mye hate som Pedram da, eller whatever, ikke sant? Og sånn det litt i stand-up også, synes jeg. At det nok litt tyngre av mange grunner da, å være kvinnelig stand-up-komiker. Men ikke hate, bare for hate. Jeg litt enig, ta og kom med konstruktiv kritikk, eller... Altså, noen ganger det like greit å bare scrolle videre. Skjønner du, hvis du ikke synes noe akkurat som... hvis du ikke synes noe morsomt, eller hvis det en låt du ikke liker, bare scroll videre, kompis, det ikke for deg, skjønner du hva jeg mener? Og folk sliter litt med det, det ikke akkurat som at... Skjønner du, hvis jeg ser en sånn trans-russelåt, så gidder ikke jeg å skrive, jeg bare gidder ikke å høre på det, jeg bare scroller videre da, det jo like, skjønner du, ikke alt for deg, kompis, og det helt ok. Jeg vet ikke, jeg støtter Märtha i hvert fall, jeg synes Märtha morsom. Tatt på fersken på Bygdøy, så det to rever som driver og dunker, det en nyhet? Så du ser på to rever driver og pule, men hva som ser på det egentlig, hva den nyheten egentlig? Jeg skjønner at dyr dunker da. Whatever gutta, vi avslutter der, pass meg likes, pass meg subscribes, kom her, ha det good shit, og så snakkes vi, bo, bra!